Hei, da skal jeg gjennomføre denne hurtigtesten. Jeg har pakket opp, sjekket at alle delene er her, og følger bruksanvisningen. Først tar jeg opp denne. Og jeg er selvfølgelig ren på fingrene før jeg gjør dette her. Vrir av toppen. Heller væsken oppi. Så er det et eget rørstativ her som jeg kan sette den slik. Så tar jeg den. Testpinn. Åpner opp. Så er det 2,5 cm opp i nesen. Litt ubehagelig. Oppi den. Snurrer rundt. Klemmer sammen. Sånn. Setter denne oppi der. Da tar vi ut kassetten. Den ser slik ut. Nå skal vi klemme ut 3 dråper i den der hvor det står S. 1, 2, 3. Vips. Da er testen gjort. Og nå står det at nå skal vi vente 15 til 20 minutter. Så da venter vi 15 til 20 minutter.